Ja, jeg tenkte vi skulle ta en liten statusrapport fra teltet. I går ble vi liggende sværfast, kanskje 2 kilometer fra Prestestølen. Ble overrasket av tåke, vind og regn, og la meg i teltet ganske gjennombløyt. Fikk tørka klærne noenlunde på kropp, og våkna til godvær i dag, eller skyer og lite vind, ingenting regn. Bestemte meg for å fortsette turen oppover mot Arne Næss i hytte i dag. Og håper jo i det lengste på å unngå tåke og skytvær sånn som i går, men det gikk heller dårlig. Da jeg kom opp mot toppen på 1860 meter, så kom tåka skliende inn usannsynlig fort. Det tok 1 minutt, og så var den tett rundt meg, og jeg kunne ikke se mer enn kanskje 50 meter. Fortsatte å gå på kompasskurs mot Arne Næss-hytta. Men etter hvert så begynte krampen å ta meg både i begge beina, og det ble mer og verre regn, vind tok seg opp, og jeg fant ut at her var det best å bare komme seg i teltet. Sånn som det ser ut rundt her nå, så ser det ut som en eneste stor steinur, så det var ikke helt lett å finne en egnet teltplass. Så akkurat nå så ligger jeg er litt usikker på hvor jeg er, og jeg er litt usikker på hvor jeg har gått. Men jeg ligger sannsynligvis i nærheten av toppen fra Skarfjellet. Så her har jeg da, sitter jeg nå igjen med 50 meter sikt. Klærne er pestbløt, teltet var pestbløt fra i går. Soveposen er mer enn litt fuktig. Og det temperaturmålen viser da, jeg vet ikke om dere kan se det, 5,7 grader skal det være. Jeg har vært ute for å justere inn i og med at jeg var rimelig sliten, og det ble litt hastverk da jeg prøvde første gangen. Nå står teltet fjellstøtt. Jeg har ikke vann, så det blir vanskelig å lage seg mat. Jeg hører en elv borti her, men jeg tør ikke gå så langt unna teltet i fare for at jeg ikke finner tilbake. Men stemningen er på topp. Jeg spiser godteri. Jeg spiser nøtter og kjeks og det som er. Leser bøker. Det er egentlig humør til forholdene å være. Litt skuffet over at jeg ikke nådde Arne Næss-hytta i dag. Satser på bedre vær i morgen. Da sier jeg over og ut. Det blir en svært ubehagelig natt. I den våte posen jobber jeg for å tørke klær på kropp. Temperaturen faller ytterligere noen grader i løpet av natta. Vind øker på, og det snør tett. Det blir lite søvn, og jeg våkner mange ganger med smerter i hofte og kne. Da jeg står opp dagen etterpå, er sikten bedre. Jeg ser til min overraskelse at jeg er kommet alt for langt sør i forhold til den opprinnelige ruta, og at jeg har slått opp teltet kun 50 meter ifra en bratt skrent ned mot skaret som skiller meg fra Arne Næss i hytta. Jeg blir liggende i posen og venter på bedre sikt. Et øyeblikk klarner det opp, og jeg kan planlegge ruta rundt det bratte skaret. Jeg er nødt til å finne hytta. Kreftene holder ikke til retur, og jeg tåler ikke tanken på en natt til i ura med vått utstyr. Akkurat i det jeg er i ferd med å gi opp håpet, og begynne å venne meg til tanken på å tilbringe en helvetesnatt til i teltet, så skimter jeg toppen av hytta gjennom tåkehavet. Ja, jeg tenkte vi skulle ta en liten stemningsrapport igjen. Fant endelig hytta, den dukket opp midt i tåkehavet. Og her drev altså Arne Næss med fjellklatring. Inne i hytta, så kjører vi på med taco. Sveipe over hytta her. Så kjører vi sveiveradio. Og så fant jeg en fatøl fra Ås. Og det jubelbrølet, det kan konkurrere med Alexander Gamme sitt, da han fant snop på Sørpolen. Det er da 4 senger, og her skal jeg kose meg som en konge.
Bak her så har du en lenestol, snekret av Arne Næss selv, som for så vidt hele hytta er. En liten ovn, og det er full tørking av alt av klær og utstyr. Jeg skal vise dere hvordan det var å våkne i Skarvereiret. Så bare bli med meg. Her sover jeg. Våkner klokka 10 i dag. Til den utsikten her. Utenfor her så ser vi da Tvergastein, som er Arne Næss i første hytte før han bygde den her. Og så er utsikten fra vinduet. Der har du Hardangerjøkulen. Men vi kan for så vidt bevege oss bort og så ta en titt ut døra. Det har snødd i natt. Og her skinner sola. Og utsikten er helt fantastisk. Morgenkaffen er selvfølgelig kokt. Det er det første jeg gjør. Jeg tenkte jeg skulle vise dere noe som er helt sinnssykt. Jeg tror det her er nok, ja, det må være på topp 10-lista, i hvert fall, over det beste jeg noen gang har opplevd. Se på det her. Her sitter jeg, leser bok, og så har jeg kikkert. Jeg sitter i lenestolen til Arne Næss. Hvis jeg vil, så kan jeg henge og dingle med beina her. Det er knallblå himmel. Kun i det fjerne kan vi ane litt sky. Det er sol. Det er utrolig nok nesten vindstille her jeg sett. Ja, det er helt vanvittig. Det bare gir et sånn adrenalinkick. Å sitte her og lese bok. Det er helt... Ja, jeg skulle ikke tro det gikk an. Every day I'm shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Kom og lytt til lyset når det gryr av dag.